Flestum konut har vært giftur trutjar ferir. Og i førjun det rævligt. Men la vi djeva der til skilja hvis det svårsta. At jeg har omgant haft morgen øyna konu. Jeg har omgant vi utrykk vi møte nekkar konu. Og jeg har omgant hui bi skilsmissu. Eller arbeid fyrir tui. Tæra var stundje med uritsjen, fyrst og tvær, og den tredje døye. Og så i samband med dejan til tredje, så sier ein, ja, ein er forvardan uslensk. Ein er forvardan uslensk. Jeg må bare rista ved min høtti, altså. Hvor så dummer og bortur man avvitande. Du måst då sudja til å skilje middelen. Og du måst då sudja til at øynekvør kan bliva skiltur, og til jo imsar orsøkjer til imisk samanheng uitui. Du kanst da være rævliga kjeljur og drøyur og tann så hinparten så skilde seg fra der. Det er øymøvløgje. Du kanst også ha vært utrolig røyeligur. Røyeligur. Utrolig røyeligur. Og ratteligur og rattvisur. Men hinparten trekte seg orsaka av at det var for nekk for hinparten. Jeg vet nekkan du luven hos om det. Tann møvløgjen til. Og kan det hende øyna for en mann, så kan det hende tverrfyrir. Just det samme. Jeg vet nekkan du hos om det. Nå, jeg tar opp ikke utvever. Og som jeg mengan har tås om, at ta i tann parsteren som røymer fra ter, er knytt seg et av noen trea parster. Altså, parster 8 er 2, mætningsadar er parster 2, og den trea parsten er så en annan personer. Ta i mætning for en fratar, og finnes en annan. Om det er gift eller oi, så var det seg, eller er det saman i tjonasongen, så er hun for en fratar, og så hever hun øyna seg vi en trea parst. Så hever hun bare 8 gjerra til at giftas vi tog mannen. Prøva du så at tåsa skil inn i et forgande av kvinnuhøtte, og det slett ikke til, og hon bare fortsetter, så er du så sinjande leiser av dig. Da jeg sier sinjande, så måste du da sutja til at jeg er så fløytande. Og ta var du sirgen og kjetter og lenga tog, men om suger først du har sinja og fløyte i det. Du sagt her, altså at det her, at det var korsen hun ikke samlet på. Åpenbart. Det er prekva jo, hun var ikke samlet på. Sagt du, ta tu leisur. Tøy ta bidger av Matteus 9:9. Tan som skilist vi konusyna og giftist vi en ærare driver hår. Det er meinreglan. Det er den som bare skilist. Han skildes bare, han faktisk en æra. Ja, han driver hår. Ja. Men her er et undantak, og det stender midt i versen. Han sier, fyrir siløyse sætjer undantidje. Undantidje er et undantak. Hva er siløyse? Det er eutroskapur. Og er det eutroskapur som hender øynafer, men vi kommer til engrata, og virkelig engrata, og byter fyrirgjeving, som en kristen så fyrirgjev du. Men ta i det er bare, ta i vikkommande bare fyrir og du til, og vil slett lurt etter. Vend det der reiv og fretter opp i grunnen der. For jeg lyser det klart fyrir der. Og fortsetter. Så har du mistet en kone, eller så har du mistet en mann. Typisk det at konen er, det er det som jeg har sett.
Nutjo ut av tutjo føren det konar som slutar tjonaband i røyma. Kvoi? Tu tar forganta her. Just som i eten, armen for etter Evo, og forganta i hana. Vil mæveren bjarga seg, bors ur og ringar slukar støv, så det vi hitje oppa til. Ikke for jeg færa rennande gratande et konene, sa seg. Nei, du prøver nekka ferier, trutja ferier, og røyndra tingast, fullkomliga devilrenn så gjør han opp. Og det har vi gjort tverferier. Jeg har mist min tjonafelja tverferier just under slukum vidskiften. Om du dama til oi, om du kan feisa til oi, om du dora skilja til oi, så sånn det. Så en hårdrøyvare, eller en hårdbukker, eller en siløsesmæver, nei, det det ikke. Altså, det kunne du kalla meg, det kunne du halde om meg, men det vet at jeg ikke det. Og jeg kan bygge og hytte opp til gods, og det gjør jeg kvann det. Vi røyner i samvisko, her som vi vidtjante, at jeg sveik ikke munar tjonafellar, som i hei. Og det ei heldur sikker i flørkona røye. Det ikke flørkona røye. Flørkona røye til at heva øyna og heva øyna av søylinjen. Så sånn at det ivelappar til at du fløyre til å være avtrykkvår. Etla være en slugur som sjálfur skilist og bare farstar enn æra utan bibelska grunden. Den øynasta bibelska grunden siløse. Den øynasta. Etla deie. Og den tredje, til Filippin 6, til frarøyming, men inntil et visst. Det ikke bare frarøyming. God sier at røymeren fra mannen, så skal den være samøyne atter til ektamannsøyn. Etla være verandi avgift. Men kobla du det sammen ved Matteus 9, som avtroskaper, det vil si en for en fratar, så skal du boja. Men börjar att sova vid öron, så långt och sillöse. Och så dröjt vi inte hår om du första en ära. Att det som jag gör det i före nummer 8 och i före nummer 2. Det nämligen sera vandameglar och våsamar tøyer. Det äldre atterlig skiljer inte det som vet yngre. Det yngre atterlig inte unge långt, men det hvis man har livet sin nu, altså det som mittel av 40 år og her oppe etter, det skiljer ikke det som vi færre jøkken. Det har vært ikke vanligt før. Men det det blivit mer og mer vanligt. Du kan råkna vid ødlen. Og slik ting kunne hente ødlen. Det kunne det i prinsippene. Og som jeg byrja i at løsa fyrir deg, du kan annakort missa din tjonafelle, ja. Jeg tog at du var barstro, eller at du var avtrykkvur, og vinker man rundt fra det, så to hårdrøyvaren. Jeg har aldri vært avtrykkvur, jeg har aldri haft tver koner. Jeg ikke en flørkone, en flørkone medover, jeg en øynarkone medover, og det jeg ikke medover. Jeg omkant til løyvene være en flørkone medover. Sjalt om jeg vil gifte tror jeg ferir. Hverstje hårdrøyvare, og heldur silløysingur, og heldur flørkone medover. Jeg har vært øynarkone medover, og nå er jeg ikke medover. Så at jeg vevnde til at jeg blir til Guds at Jesus må smyrja der egna salvo på egne, at du må stå og sutja til, og du er skilja ved hjertanen. De blinde drumpor.